temps sur nul. Nå skal vi øve på å klatre opp preikestolen. Da vi på vei ned igjen. Var det bra? Ja, det var bra. Det var lett. Ja, det er bra. Det gikk overraskende fort. Bør anbefale. Anbefale? Ja. Da vi på vei ned igjen. Det er 4,5 timer, den er grei. Det blir bra. Bye bye.